tusen takk for at jeg får lov til å komme her i dag, og for en veldig hyggelig introduksjon. Det jeg hadde tenkt å gjøre, jeg hadde tenkt å dele litt med dere hvordan vi tenker i Statoil nå for tiden, og hva vi gjør med den tenkingen egentlig. Så hvis jeg begynner her. Spole tre-fire år tilbake i tid, så vi at det var tre helt fundamentale endringer i verden rundt oss som kom til å påvirke oss i lang tid fremover. Vi så at oljeprisen hadde droppet fra over 100 ned til under 30. Vi så at hele verden mobiliserte rundt og opp mot Paris. Ikke lenger bare politikere og idealister. Vi så finansielle aktører, vi så enkeltpersoner, vi så selskaper, vi så byer engasjere seg i dette klimaspørsmålet. Samtidig så vi at kostnadene på sol og vind droppet dramatisk og var en reell konkurranse eller konkurrent til en del av våre kjerneprodukter inn i enkelte segmenter. Så vi konkluderte at business as usual, det var ingen opsjon. Vi måtte gjøre noe helt nytt. Vi satte frem en visjon og sa at vi vil være med å forme den energifremtiden. Vi vil ikke bli formet. Vi vil ikke bli overrasket. Og for å gjøre det, så sa vi det at da er det to helt fundamentale ting som vi må få kontroll på. Det er kostnadene. De må ned både på olje og gass, og de må ned på fornybart, så vi kan være med og bygge den fremtiden. Men vi må også få ned karbonavtrykket. Når det gjelder å få ned karbonavtrykket, så jobber vi langs to akser. Vi har en ambisjon om å bli den mest CO2-effektive produsenten av olje og gass i verden. Vi er godt på vei. Og så har vi en ambisjon om å investere i fornybar energi. De siste årene så har Statoil kommittert 20 milliarder norske kroner til fornybar energi. I all hovedsak offshore vind. Vi har satt oss opp til å bli en av de største aktørene på havvind i Storbritannia. Vi har etablert oss i Tyskland. Vi har etablert oss ut forbi New York. Forrige uke så var jeg i Tokyo og satt opp et kontor der borte for å kunne ta del i det markedet også. Rett før jul så var vi med på en utrolig spennende milepæl for havvindsbransjen og for Statoil. Vi la inn et bud på den første usubsidierte havvindsparken i verden i Nederland. Utrolig viktig milepæl som kom mye raskere enn hele verden hadde forutsett. Det var ikke tilfeldig at vi begynte å jobbe med havvind. Vi så en fantastisk vekst i fornybart. Og vi tenkte, hvor kan vi bruke den kompetansen vi har bygd opp som et olje- og gasselskap i 40 år? Havvind var det mest og beste og opplagte alternativet. Vi kan gjenbruke veldig mye av det vi har lært i forhold til store og komplekse prosjekter. Alt det vi har gjort på marine installasjoner, modifikasjoner, operasjoner og så videre. Sikkerheten, den kulturen vi har bygd opp de siste 30 år, 40 år på norsk sokkel, veldig relevant også i denne bransjen. Vi ser at det er veldig stor overlapp mellom aktørene som vi handler med, egentlig både på olje og gass og i havvind. Og så tror vi at det er viktig at store, tunge aktører som oss engasjerer seg i fornybart. Mye fordi vi har en finansiell robusthet, som er veldig viktig, men også fordi vi har en stamina, og vi har vilje og penger til å satse på forskning og utvikling. Og det beste eksempelet på det er vel kanskje Hywind-konseptet som Siri Lill nevnte i innledningen. Vi har holdt på i 17 år med pilotering, med forskning, med prøving og feiling og demoprosjekter, og nå 17 år etterpå så vi resultatet. Vi satte i produksjon den første flytende vindparken i verden. Konseptet er nesten genialt enkelt. Vi setter en tradisjonell vindturbin på det vi på oljespråket kaller en sparplattform. Men jeg kan love dere at det ligger kanskje ikke blod, men mye svette og tåre bak utviklingen av det kontrollsystemet som faktisk gjør at når vi styrer på bladene, så motvirker det bevegelse
og vi unngår slitasje på selve turbinen. Og jeg vet ikke hvem, det var nok noen høyere makter, som satte oss på en brutal test. En uke etter vi satte denne her parken i produksjon, så kom Hurricane Ophelia. 35 meter per sekund vind. Men det var jo egentlig en gudegave omtrent for oss. For det den beviste var at i selv den vindstyrken, så bevegte turbinen vår seg kun med 3 grader. 3 grader, det er ingenting. Så en kjempetest på at konseptet faktisk virker. Det er et supert prosjekt som har fått veldig mye internasjonal fortjent oppmerksomhet. Men vi må jo være så ærlige og innrømme at prosjektet fortsatt er dyrt. Det er dyrere enn tradisjonell havvind. Så vi jobber dag inn og dag ut med å forbedre dette konseptet. Vi klarte å få kostnadene ned med rundt 70% fra den ene turbinen vi hadde ut forbi Karmøy til denne parken vi har nå. Og vi er overbevist at vi skal klare å få ned kostnadene med ytterligere 50% når vi kommer til den neste parken. Kanskje de mest spennende teknologiene som vi jobber med nå er jo større turbiner. Det har jo vært gjennomgangsmelodien på havvind. Vi har gått fra liksom 3 megawatt turbiner på Sheringham Shoal. Vi er oppe i 6 på Dudgeon. Vi snakker om 8-9 når vi drar til Nederland nå. Og på Doggerbank-prosjektet vårt er vi oppe i 13-15 megawatt på tegnebrettet. Vi tror at vi må tilpasse Hywind-konseptet og til å ta større turbiner. Da må vi ha sterkere tårn og bredere understell. Hywind Scotland, som vi hadde med et monster av et løftefartøy som satte sammen turbinene. Utrolig flott, spektakulært, men også veldig, veldig dyrt. Så man må finne mer effektive løsninger for å sette sammen turbinen og tårnet og understellet. Det vi ser på nå er å gjøre det fra land og ha en kran som står på land i en dypvannskai. Vi ser også på muligheten for å optimalisere ankerhåndteringen og mooring-systemet, som jeg ikke vet hva heter på norsk. Men og en av de tingene er å videreutvikle denne her kontrollsystemet for å minimalisere enda mer bevegelsen, så vi kan redusere vekten på ankerne og ankerlinjene. Og vi ser også på å bruke fiberkabel. Men kanskje noe av det mest spennende som vi har begynt å se på i det siste, er om vi kan gjenbruke denne her betongkompetansen som var så populær i olje- og gassbransjen for kanskje 15-20 år siden, og bruke betong under stell. Det vil muliggjøre lokal utvikling og bygging, og det vil samtidig også muliggjøre mye større og bredere under stell. Så masse muligheter til forbedring. Og hvorfor er vi så utrolig begeistret for dette flytende konseptet da? Vi har jo disse tradisjonelle havvindsmøllene. Men de fungerer kun i vanndyp ned til 40-50 meter. Da blir det for dyrt og for bredt og for stort og umulig å få det til. Og hvis du ser på hvor vindressursene i verden er, så er det i alle fall mer enn 80% av det som er tilgjengelig fra land ligger i vanndyp som er mer enn 50 meter. Så det flytende teknologi åpner opp for, det er at du åpner hver eneste kystlinje i hele verden og gjør det tilgjengelig for havvind. Utrolig spennende. Du kan flytte parkene lenger fra land. Du kan ta turbinene lenger fra hverandre og bygge større parker, og du kan industrialisere dette konseptet på en helt annen måte. Disse her bunnfaste må du skreddersy til bunnforholdene. Disse kan du bare spy ut den ene etter den andre, for de kan se helt like ut uansett hvor du er i verden. Så vi tror at dette konseptet også vil bli konkurransedyktig på kostnader, men vi må ha hjelp til å bygge den neste parken og den neste. Kanskje det er litt der igjen, men i 2030 så er vi nede på levelized cost of energy, som er konkurransedyktig med alt annet.
Det er mye, mange muligheter for å bruke dette konseptet. Selvfølgelig store parkene som vi har vært borte i på tradisjonell havvind. Men det er muligheter å flytte dette konseptet opp til demand centers. Se på disse store byene. Mange av de har ikke denne grunne sandbanken rett ut forbi, men vi kan levere strøm på terskelen. Øyer bruker veldig ofte diesel, knalldyrt og veldig forurensende. Hywind er et fantastisk konsept. Rundt øyene er det ofte dype havbunner. Men det som kanskje begeistrer oss mest nå, er et prosjekt som vi jobber med akkurat nå, for å prøve å få ned karbonavtrykket på olje- og gassproduksjonen på norsk sokkel. Da må vi være så heldige at vi har fått 10 millioner i støtte fra Enova for å videreutvikle dette prosjektet. Vi ser på en 100-120 megawatt flytende havvindspark som er knyttet opp mot olje- og gassinstallasjoner på norsk sokkel. Det er en fantastisk hjelp til å videreutvikle flytende havvind til å bli et kommersielt alternativ for hele verden. Det er en flott mulighet for å ta ned karbonavtrykket på norsk sokkel. Statoil har et mål om å redusere CO2-utslippet med 2 millioner tonn per år innen 2030. Da trenger vi sånne kreative og innovative løsninger for å få det til. Og så tror jeg, som det ble nevnt tidligere, det er ikke minst en fantastisk mulighet for den lokale underleverandørindustrien å få et lite hjemmemarked og så være med oss og resten av den flytende havvindsindustrien ut i verden. Så dette er vi utrolig glad for at Enova har brettet opp armene og deltar sammen med oss i. Ser at tiden min gått ut faktisk for lenge siden, så jeg skulle ønske at jeg fikk lov til å snakke litt om andre spennende ting som vi gjør i Statoil. Vi driver med sol, vi driver med karbonfangst og lagring, vi driver med hydrogen. Men jeg får håpe at jeg kan komme tilbake kanskje senere i dag eller neste år. Så tusen takk for oppmerksomheten og at dere gadde høre på meg.